Ja, velkommen til del 2. Nå kan du komme litt nærmere, men ikke for nærme. I denne videoen, dette er jo del 2 av ja, dette charms, om jeg skal kalle det mysteriet. Det var jo det at jeg skulle sy et teppe fra denne boka som heter Charming Baby Quilts. Og nå er jeg kommet veldig langt, og nå skal jeg bare forklare deg noe. Dette er jo for deg som er nybegynner. Og det som er saken ofte når en syr litt større teppe, sant? Det er ikke vanskelig å sy. Det er ikke vanskeligere å sy noe som er litt stort enn noe som er lite. Jeg vil nesten påstå at vanskelighetsgraden er den samme. Fordi at i en bok, sånn som denne veldig flotte boka her, så er det jo vist hvordan du syr det sammen i enheter som du så etterpå syr sammen. Og det ser du veldig godt eksempel på med dette stjerneteppet, ikke sant? Her har jeg da denne delen også var syrt sammen i flere deler. Og da har jeg nå denne store stjerna som er midtpartiet. Og så har jeg to spisser her. De skal jeg sy sammen. Og så skal den syes sammen med den. På samme måte på sidene. De skal syes sammen. De skal syes sammen. De skal sammen med de på den. Og alt dette er forklart. Du ser det veldig godt i boka hvordan det er gjort. Så poenget med denne videoen, det var jo sant, å vise deg noe fantastisk fint du kan si med charms. Men også å vise at selv for deg som ikke har sydd så mye, så er dette helt overkommelig. Og nå hadde jeg lyst bare raskt at vi skulle flippe litt gjennom denne her veldig kule boka. Sånn at du ser hvordan den er oppbygd. Det er et slags bokhefte som du ser. Her ser du jo oversikten på de ulike teppene som er inne i. Det er faktisk 10 tepp inne i her. Og her viser hun jo sånn masse forskjellige typer charms du kan bruke. Og jeg har mange flotte charms i butikken. Jeg skal linke til deg under videoen, sånn at du ser. Her ser du da vist teppet, og så er det bygd opp sånn at hun sier noe om hvor mye du trenger av hvert stoff for det du skal sy. Og så her så står det hvordan du skal skjære stoffene. Og så forteller hun da, alt står på engelsk, men det er veldig enkelt å forstå. Og så er det da forklart hvordan du skal sy det. Og her ser du et oppsett hvordan du syr delene sammen. Ikke sant? Og hvis jeg nå, jeg kan si at med dette teppet, hovedjobben, det var faktisk å sy de blokkene her som skulle bestå av 2 trekanter. Sant? Jeg husker dere i første videoen så viser jeg jo hvordan du tegner den streken, sydde på hver side og strek ut. Det var det som var mest arbeid, og renskjæringen. Og renskjæringen er veldig bra for å få et godt resultat. Nå tenkte jeg skulle bare vise deg utover i denne her er jo dette jo et veldig enkelt teppe, og du ser hvor delikat det blir med sarte farger, kvitt imellom, ikke sant? Dette er et veldig enkelt teppe, i alle fall for deg som er nybegynner, så er det et veldig enkelt og kjekt teppe. Så, og dette her, det tror jeg er et av de neste jeg har lyst til å sy. Veldig, veldig fint det her. Sånn. Og her er sånn exo-teppe. Exo er jo kyss og klem, ikke sant? Kjempefint å sy til noen som du er glad i. Og her blir det, jeg vet ikke om jeg skal si det, hakket mer avansert, men det ser i hvert fall mer avansert ut med disse blomstrene. Og her ser du oversikten, 4 blomstrer. Og igjen dette her med at det er sydd i flere enheter, ikke sant? Du ser det bygge opp del på del på del, og så syr du sammen en blokk, og så syr du 4 sånne, så du lager til en sånn rose, og med 4 sånne rose så har du hele teppet. Her er det tøft litt mer maskulin teppe. Og alle teppene her tar utgangspunkt i en charms. Så, eller det kan også være 2 charms selvfølgelig, men prinsippet med charms i alle fall. Jeg synes jo dette her var veldig stilig. Her du har disse stjernene,
og så inn I en sånn diamant på høykant, på en måte. Og så lurer jeg på om det her var den siste. Det som sånne her måneraketter. Nei, her var den siste, tror jeg. Gule stjerner på blå bakgrunn. Litt sånn svensk inspirert. Ja. Veldig, veldig flott bok det her. Jeg skal linke til den under videoen og linke til sjansene. Så for meg nå bare det siste steg å sy sammen disse det gjort på kanskje en times tid, og så teppet klart til kvilting. Tusen takk for at du ser på videoen. Det veldig kjekt hvis du trykker tommel opp hvis du liker videoene, og du må gjerne kommentere, og du må gjerne komme innom nettbutikken min og legge igjen en liten bestilling. Jeg sender hver dag før klokka 12, og portopakkegebyret jo bare 69 kroner. Så det var Desiree fra Desirees lappteknikk, og du velkommen til lappteknikk.no for en hyggelig handel. Ha det!